Hei sammen! Jeg står her med en luftavfukter fra Arida. Det er en Arida S9L, og jeg skal fortelle litt om hvordan den luftavfukteren fungerer. Dette er en luftavfukter med tørkerotor, såkalt sorpsjonsavfukter. Det vil si at den tørker like godt i alle temperaturer. Har du den i stua di med 20 grader, har du den i kjelleren din i 10 grader, eller har du den i båten med 2 grader, så betyr det ingenting. Denne avfukteren tørker effektivt i alle temperaturer. På makseffekt så kan den ta 9 liter vann per døgn. Blir det kaldere, så tar den noe mindre, men det er ikke en vesentlig reduksjon i tørkekapasiteten når temperaturen faller. Du skal ikke bruke den i frost, altså ikke bruke den i kuldegrader, men over null så spiller det i praksis ingen rolle på hvilken temperatur du har. Avfukteren har et stjel på toppen her, som gjør at du kan styre luftstrømmen. Skal du bruke den til å tørke klær, så kan du få lufta til å blåse rett på klærne. På toppen her så har den et display som viser luftfuktigheten, og den har betjening av funksjonene her oppe. Funksjonene er hygrostat, altså at den passer på å holde konstant luftfuktighet. Setter du den på 50%, som vi generelt anbefaler, så vil den holde luftfuktigheten på 50%, slå seg av og på, sånn at luftfuktigheten holder seg konstant. Den kan også ha på en timer, som gjør at den kjører et visst antall timer, og stopper den. En veldig viktig funksjon, det er ionisering. Det har du også muligheten til å slå av og på her. Ioniseringen hjelper til å fjerne lukt. Den fjerner lukt, og den gjør at støvpartiklene i lufta binder seg sammen, så du får mange små partikler som binder seg sammen til noen store, som faller ned, da får du renset lufta. Apropos rense lufta, denne avfukteren har også et HEPA-filter. Det vanlige luftfilteret står bak her. Det kan støvsuges. Hvis du vil rense lufta bedre, og det anbefaler vi, så setter du i et HEPA-filter. Sånn. Nå vil denne maskinen være en kombinert luftrenser og luftavfukter. Støvsuge for filtret. Du kan et par ganger også støvsuge HEPA-filtret, men det må til slutt byttes. Den har også en stor vanntank på 5 liter med bærevanntank. Hvis du vil slippe å tømme den vannholderen, så følger du med slange. Kobler til slangen her, så kan du drenere vannet ned til et avløp. Du kan også som tilleggsutstyr få en pumpe som du kan sette inn i vannholderen og pumpe vannet ut hvis sluket ligger høyere enn avfukteren. Helt design, hvit med sorte detaljer, eller mørkgrå vil jeg vel si. Dette er altså Arida S9L, en fantastisk avfukter som duger på de aller fleste stedene. Denne gjør jobben nær sagt hvor som helst.